Jeg vil ønske deg varmt hjertelig velkommen til en planet som ligner veldig på jorda, men som overhodet ikke er i nærheten av jorda. I det hele tatt, altså, glem det. Glem alt du vet om jorda. Jeg vil også ønske deg varmt hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Norvin, og det er kjempehyggelig å ha deg her på min kanal. Hvis du liker videoen, så legg en stor tommel opp og ta og gjør det med en gang. Kommenter under i kommentarfeltet om du har spilt spillet her før, eller om du synes det er fett og ønsker en ny episode. Og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Join Discord-kanalen min, og følg meg på Instagram og Snapchat. Linka under i beskrivelsen. A meteor storm. I can use it for cover from Altera's eyes. Altså, jeg håper virkelig ikke du skal ut der. Altså, jeg kødde ikke. Ikke, nei. Du, Brysjan, nei. Altså, glem det. Altså, du, det sier seg selv. Du kan jo seriøst ikke ta og så skyte fart og bare gå rett ned når det er seriøst med et jordstorm. Det går jo ikke. Unknown World Entertainment presents approaching 4546B, som er da selvfølgelig planeten vi skal på, og der mistet vi selvfølgelig våres drop pod, som selvfølgelig skal ta til oss mat og drikke og hjelpe oss med å klare å overleve. Sånn at den karakteren her, nei, hun ønsker seriøst å gå full jordo. Hun stuper L, rett og slett, bokstavlig talt. Hun hører ikke på andre, vet du. Ikke helt tatt. Kan kanskje vente i 5 minutter igjen, og kanskje bedt jordstormen å roe seg. Nei da, det går jo ikke her. Og der har vi kommet oss ut, vet du. Se her, ja. Og der! Helt oppe i krogen her. Se der, der, vet du. Der har vi vår drop pod. Wow! Damn, jeg skvatt. Så det gjenstår det for meg å si hjertelig velkommen til Subnautica Below Zero. Dette er selvfølgelig spillet nummer 2 i da Subnautica-serien. Subnautica er da spill nummer 1, og Subnautica Below Zero er da spill nummer 2. Så det synes jeg er råstillig. Jeg gleder meg utrolig masse til å spille dette spillet her. Og jeg gleder meg ekstremt masse til å høre dere tilbakemeldinger. Så vær snill, ta og legge en stor tommel opp videoen hvis du liker den. Ta og kommenter under i kommentarfeltet hva du synes. Og vi har også seriøst pingvina! Vi har pingvina! Å, fy flotte! Nå, folkens, stup eller annet, hæ? Let's go, ser jeg bare! Let's freaking go! Her er vi stener, og sånne resource-stener som kan ta oss ødelegg. Da får vi titanium, ting som vi trenger, deilig, ass. Limestone, vi har for copper her nå. Kult. Og så har vi denne fisken som vi selvfølgelig skal ta. Kom igjen, kom igjen! Der, ta den da! Jaha, nydelig! Fantastisk, ass. Og vi har sett, men det som er så kult, da. Det som er stilig, vi... Kjør bort her! Vi har pingvina! Er vi oppe i min da? Kan vi kaste den? Der da! Ja, ok, det hjelper kanskje ingen verdens ting. Det hjelper kanskje seriøst ingen verdens ting. Åh, la meg ta, kom igjen. I første spillet så trengte man av fiskene der for å få vann, hvis man på en måte begynner å gå tom for det. Og det er, altså en ting som jeg merket, i hvert fall spesielt med Subnautica, så er vann ekstremt viktig, for det går utrolig tom for det veldig fort. Åh, ente, kom igjen, thank you! Fantastisk. Hjertelig velkommen, altså, men. Hjertelig velkommen til min crib-tour her nå, på min crib. Dette har vi da en fabricator, som vil si da at vi kan crafte ting. Altså, hvis du spiller mye Minecraft, kall det en crafting table, om du ønsker det. Her har vi cooked butterfisk. Her kan vi da også lage filtered water, som er da filtrert vann, som vi da trenger. Og så har vi et resources, vi har silicon rubber, fabermesh, glass som vi kan lage, copper wire, wiring kit, battery, og så... Enda mer godsaker. Så det er i alle fall som blir våres første prioritet her nå da. Det er i alle fall å klare å lage i alle fall en survival knife, og det er veldig viktig. Og da trenger vi silicon rubber, og vi trenger titanium, og det er ganske nice. Her vet du, her har vi skjønnheten. Og nå har vi 6 sekunder igjen før vi går rundt opp for oksygen. Vi har jo selvfølgelig ikke oksygentank inne, og det er jo litt kritisk. Vi bør seriøst altså crafte en oksygentank. Det kommer i alle fall, oi, se her da. Der har vi enda mer. Det kommer i alle fall til å bli min prioritet nummer 2. Men yes, da vet du folkens, da har vi kommet oss til en creep wine, og her har vi da dere her, creep wine seed cluster, og jeg tenker at jeg kjører bare på med å ta med egentlig så mange som er mulig. Den jeg får jeg med den siste nå. Der da, nice. Og da har vi fylt nesten opp hele inventoryen bare med de gode sakerne der. Da har jeg fått samlet en god del heftige saker, så da har jeg bare kommet seg tilbake til cribben, og så skal vi se her nå hva vi kan ta oss og crafte. Vi kan da ta oss og crafte lubricant, og det er en ganske greit måte å få med. Så jeg tenker at vi tar oss og crafte 2 eller 3 lubricants egentlig. Jeg tenker jo bare å ta oss og kjøre på med en gang og bare crafte det, så vi i alle fall har det til liksom sånn backup. Hva jeg trener til? I don't really know. Jeg vet egentlig ikke helt akkurat nå, men jeg tenker sånn, det er greit for å være en samler og samle på det. Det synes jeg i alle fall er veldig, veldig kjekt. Skal vi se nå, så vi har masse av silikon, og vi har en god del lubricant igjen. Så tenker vi bare, tar oss og kaster inn det med lubricanten også, og så tar vi oss og kjører på med en siste på en silikon rubber her nå, så vi får i alle fall brukt absolutt alt det vi har. Og da, vet du, kjører vi på med å lage en survival knife, noe som også er ganske så greit og ganske så viktig. Og der, vet du, her har vi kniven. Her også for å lage batteri, som også er veldig viktig, er en ribbon plant. Det vet jeg at vi har rett for basen, så det er kjempefint. Copper wire, det trenger vi også. Har jeg enda en copper? Ja, det har jeg, vet du. Fint.
Fantastisk. Så da kjører vi i alle fall på med å kaste tilbake tingene her nå, der den hører hjem, og det er selvfølgelig i storagen. Sånn, og så er det bare å komme seg ut. Så hvis jeg ikke tar helt ved her nå, så var det, der vet du, her har vi hjem. Her har vi tre stykker. Altså mener også, sånn rett under basen nå, hvis jeg ikke tar helt feil. Her har vi litt andre gode greier også, så der kan vi også ta med. Kjøre på med å ta med i slengen. Deilig. Thank you. Gi meg kopper, gi meg sølv, gi meg alle godsaker du har her. Titanium, det er ikke så veldig interessert i akkurat nå, for det er på en måte sånn vanlig basic igjen. Skal vi se. Tusen hjertelig takk. Åh, ta med deg. Og så må vi ta svøm opp igjen. Svøm opp igjen før vi tar oss døve. Se der da. Der er også noe greier også, en seaglide. Så vi gjør det så enkelt, det høres det greit. Vi tar bare og så kjører på med alle fall, med å ta med 3, 4, 5, 6. Jeg tror i alle fall det skal være nok. Og ja da, vi kan ta oss og spise det også i det spillet her også. Så vi kan ta og spise det. Gi ikke så veldig mye mat egentlig, men det gir i alle fall litt randet. Og det er jo bedre enn ingen verdens ting. Tar vi med oss to til her nå, så er vi sikre at vi kan i alle fall... Oi, shit, hva er det for noe? Åh, se der da. Det er pinguinen. Det er... Hei, Prusjan! Ikke spise! Spis dem med fiskene mine da! Hvor har vi livepodden? Har ikke vi den her? Der da, trenger vi selvfølgelig ikke da, så swim to surface. Han ser pinguinen bare stakk ned og bare spist fisken. Ah, fy flate, for en gærning, hæ? For en gærning. Så da tar vi også og mekke et batteri her nå, og så kjører vi på om å lage litt av det fiber mesh, for da kan vi selvfølgelig ta også og lage en oksygentank, noe som er kjemperitt, noe som også er kjempeviktig for å komme oss videre. Og det lager vi med vel en titanium, hvis jeg ikke tar helt feil. Sånn. Det gjør også at vi kan ta oss og puste litt lenger. Hei, da fikk vi også muligheten til å lage noe nytt der. Og da, hva fikk vi å lage nytt? Åh, yes, da fikk vi lage en scanner, en repair tool, og en flashlight. Og det trenger vi. Det trenger vi så absolutt. Så scanneren, den kan vi egentlig bare ta oss og lage med en gang. Den er veldig, veldig grei å ha, for har vi en scanner, folkens. Så kan vi ta oss og scanne ting vi tar oss og finner, og så kan vi ta og få sånne nye blueprints og lage enda mer greier. Det ser ut som et haibransjak, faktisk. Det er ganske vilt. Det er faktisk ganske så vilt da. Får vi se på hva vi finner her, og nå blir det voldsomt det snøstorm også. Å fy flotte. Hva har du da? Mineral detector fragment. Aha. I don't really know what that is. Desk finner vi her. Det er jo greit å ha i hvert fall. Kan vi ta oss og lage den. Hva hører jeg for noe? Det kan vi ikke scanne. Kan ikke scanne her. Her finner vi en supply crate med en flare, som vi selvfølgelig ikke trenger. Og så en nutrient block, og så har vi noen andre greier her også. Halla, pingvin! Det hele var pingvin, jo. Haha, ikke spis meg, ass. Ikke spis meg. Ja da. Jeg kan faktisk plukke opp deg, også. Det er jo kult. Åh, jeg trodde du skulle spise meg. Det var ikke meningen. Da, jeg tar meg. Jeg tar med deg, kompis. Her har vi noen greier, også. Det er en beacon, faktisk. En beacon gjør veldig enkelt og rett at vi kan vite på hvor vi drar den. Og det er faktisk også veldig kjekt, for hvis vi finner mye ting, så kan vi sette en beacon fragment, en beacon der, og så kan vi bare komme oss dit med en gang. På hva det her er, det vet jeg faktisk ikke. Sea Monkey Nest. Ja da, jeg skjønner at det er fragments her da. Jeg skjønner her. Hvem har fått den her da? Det var faktisk veldig mange også. Kult. Og da fikk vi også muligheten for å lage en seaglide. Det gjorde vi. Vi har jo selvfølgelig pingvinen vår. Kjør på. Kast den ut her nå. Beskytter deg bare som vår. Det er vår beste kompis. Penguin. Our best friend her. Our freaking best friend. Sånn. Kjør på. Der har vi copperwiren. Ta med titanium. Ta med ditten og datten som vi kan ta oss og finne i. Ta med ribbon plant. Og så kjører vi på med å crafte en copperwire. En batteri. Og lubricant tar vi, og da er jeg veldig, jeg er faktisk bombesikker på at vi har alt vi trenger også for å ta oss og lage en seaglide, og det gjør vi her. Nydelig. Det som er målet akkurat nå for min del, det er å klare å finne noe som heter en habitat builder, som vil si at vi kan ta oss og lage en base under vann her, og det er ganske viktig at vi får til å gjøre, for jeg ønsker i alle fall å komme videre fra dere drop-outen her. Jeg synes ikke det er artig å bo i en sånn liten greie, jeg skal bygge min egen svær base, og det er i alle fall bør være et mål vi i alle fall kan komme oss videre med. Hva alt dere andre greiene her er, det er jeg litt husker på, men det skjer som vi begynner å nærme oss med en ny biome, og det er også fett. Skal vi se, sølv er ganske greit å få med, for da kan vi ta oss og lage et wiring kit. Rett opp med Delta Station. Kult. Delta Station Dock. Thank you. Men hva i alle dager er det for noe her? Hva i alle dager er det for noe? Altså, tar de strøm, eller hva greier liksom? Her finner jeg enda en Mineral Detector greier. En PDA, og så fikk vi to nye titanium. Den trenger vi ikke å ta med.
Kan ta med deg krystallene da. Jeg tror kanskje vi har faktisk har bruk for det, men hva det her er for noe, det vet jeg faktisk ikke. Så er jeg veldig usikker på hvor facecamet slutta å film, men i alle fall, vi har funnet det her. Det har funnet en liten, hva skal jeg si, liten landsby. Nei, jeg vet ikke hva det kalles her, men i alle fall, folk alle får bor her, men de bor ikke her lenger. Så vil si at det er ikke folk som bor her lenger. Her har vi noe spennende. Og det er faktisk et lite kart over Altera Map, som vil si at det er Fire Robotics. Så vi har han her, det her er ved Delta som er nå. Og så har vi en rett på andre siden nå, som er rett utenfor. Og så har vi en greie her, og så har vi en greie, en Ø og en O. Ah, tusen takk, Fred. Tusen takk. Jeg skjønner ikke hva helt han snakker om meg. Nei, jeg er faktisk ikke helt sikker på hva han snakker om, men så her har jeg faktisk funnet kapteins rom. Veldig mye av de greiene her er også i det første spillet, så det er ganske kult. Akvarium har vi her også, og så har vi, hva er det for noe? Focus. Ta med den da. Det gjør vi. Det var stilig. Også et observatory her. Altså, det her er jo seriøst drømmehabitatet for en kaptein. Har liksom den ope observatoriet til bare skje og nyte utsikten som gjør. Så det som vi trenger for å fikse den her er en override module part. Og hvordan jeg skal finne det, det har jeg ingen venn å anse om. Men sjekke nordlyser da. Dette er jo seriøst helt vilt. Veldig, veldig pent. Da har vi finnet tak i det, og da kan vi faktisk lage en computerchip. Og da mener jeg vi skal ha alt for faktisk kunne ta oss og lage en habitat builder, og det har vi. Altså, woohoo! Prikken over igjen, så jeg bare, fantastisk. Sånn, kjører på, sett den på nummer, skal vi se, sett den på nummer 5, den er grei. Og da har vi den. Nå er det jo et eller annet på hva det er der, for nå vet jeg søren hva det er for noe. Se der da. Han var litt, han så litt aggressiv egentlig, så jeg er litt tysk om jeg tør å nærme den faktisk, men vi kan jo prøve den da. Jeg håper han ikke er aggressiv, så han ser som skal spise av meg alle fingrene og alt det som er. Skal vi se. Kjøre på i alle fall. Sett den multipurpose roomen her. Nice. Veldig, veldig nice. Så får vi bygge dere basen der. Jeg synes i alle fall akkurat nå at dette er en veldig fin plass, ettersom at den har veldig mye plass, så det er ganske greit da. Så skal vi se hvor er det styggeste den. Hvor er det styggeste måte utsikten. Jeg tenker at her er jo veldig greit da. Så hvis vi tar oss og kjører på med å sette opp en hatch, kanskje her, så tenker jeg at det er en fin plass. Og så en solarpanel på toppen her nå. Der, vet du. Så får vi denne oksygen her også, og da er det veldig viktig at det faktisk er dagslys, som vi sier at da er det viktig at det også er en seng. Så når jeg var på vei tilbake for å hente resten av tingene mine, så søkte jeg opp kjøpt på Google her nå på hvordan jeg kunne ta oss og finne et vindu, sånn at vi må jo selvfølgelig ha vindubasen, det må vi virkelig. Så jeg har selvfølgelig tatt oss og funnet blueprintet for det, så da kan vi bare ta oss og kjøre på med å hente ut habitat-bildene våre, så følg med her nå, folkens. Skal vi se, da vet du, her har vi et vindu. Og det kan vi selvfølgelig ikke lage, for vi selvfølgelig ikke har glass på oss, og det må vi ta oss og fikse med en gang. Skal vi se, to glass her nå, kjører på med i hvert fall et vindu der, og så kjører på med et vindu her. Da har vi glass med en gang her. Stille her. Så vi har da fått craftet oss en fabricator, så vi også kan begynne å ta oss og crafte ting som vi har her. Men nå så er det veldig mørkt, så vi ser at det kan være veldig greit også å ta oss og legge oss og søve litt randet, for da kan vi også få litt mer strøm. Nå er det selvfølgelig nok, og denne solarpanelen her, den fungerer jo som bare det, men jeg tenker sånn, det kan jo være selvfølgelig greit å legge oss og søve litt randet også i den nye, fantastiske basen vår som vi da har her. Og da vet du, back in business, og se her, vet du, nydelig. Nå er det blått og nydelig rett utenfor her nå. Vi ser ut vinduet. Hæ? Hvor fint det er her. Skulle ønske det var litt mer fisker rundt omkring da. Men det skulle jeg litt fisker her, men det er ikke mye fisker rundt omkring her nå. Så sånn alle folkens, sånn ser ut cribben akkurat nå. Veldig stille, og jeg gleder meg utrolig masse til å kjøre på med en ny episode her. Så jeg håper virkelig at dere liker videoen. Hvis dere gjorde det, så gjerne legge en stor tommel opp til den. Legge en kommentar under i kommentarfeltet. Abonner på kanalen hvis dere har gjort det. Så snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.